trøndelag på eiendom Norges navle. Og vi vet så vel fremdeles er vi størst. Men skryt, det vil vi helst få slippe å gjøre, så vi tier hver gang trønder ramler først. Vi rekner med at alle folk vil sanne at Trøndelag er best i hele landet. Men det er vanskelig og lett være å skrive om Nikolsen og Knudsen og Alim. I Oslo der ligger Stortinget og Slottet, og Oslo-folka syns at de er bra. Men tror du det er noe som dem har fått til? Hva landsdel fikk dem konstruktørene fra? Da Oslo arrangerte olympiaden, hvem var det da som redda hovedstaden? Jo, han Hjallis og Nygårdsvold og Nengan. Det var gutta di for alle pengene. At trønderne er dem som står i spissen for alt som skjer i Norge, det er så. Men har du visst at Muhammed var trønder, og at bestemora til Lenin var fra Flå? Av og til så kjennes det fortvila at ingen veit at Beatles kom fra Ila. Og verdens mest betydningsfulle slag, det sto på Stiklestad i Trøndelag. Hjulet vart visst oppfunnet på Frosta og smultringene av bønder og piler. Paradisets hage lå på Ranheim, og Syndfloa var trøndersk som Orvel. Og når en dag med mykje bråk og dunner verdens ende kjem og alt går under, så skal vi garantere at om en dag først vil entre her i Trøndelag.